Hola amigos. Her kommer en liten videoblogg fra Bokbuffé i Merida. Dette er Bokbuffé i Merida på taget av Mercadona. Mye god mat her. Jeg skal ta et bilde av hver av rettene nå og sette sammen som en liten lysbildevideo. Problemet med sånne buffeter er at de har utrolig mye god mat. Og nå gjenstår disse her grønnsakspumpene. Og det står skilt at det ikke er lov å kaste mat seg ut for å spise dem. Men man ser at det er nesten som etter hovedbrostmiddel. Det er bare helt nydelig dette her. Og de grønnsaksbombene der. De er helt fantastiske. Det er så mye god mat her på Bokbuffé at det er helt sykt. Ikke minst når det gjelder desserter. Og når det gjelder desserter, så har de et merkelig god dag. En ting som virkelig plager meg, det er å bli sensurert av YouTube når jeg legger ut historisk materiell. Dette skjedde tidligere i dag. Hei venner av norsk TV-historie. Det er veldig trist å konstatere at det er store problemer med YouTube. Jeg har nå brukt over 2 døgn på å laste opp første delen av innsamlingsaksjonen for sykehuset i våre hender 1996. Den ble blokkert verden over, og da må jeg slette den, for ellers så blir min konto blokkert for opplastinger over 15 minutter. Ingen får altså se innsamlingsaksjonen fra sykehuset i våre hender på YouTube. Det er stort sett EMI, plateselskapet EMI, som er problemet. Hva som skulle være problemet med denne innsamlingsaksjonen, det fatter jeg ikke. Bilder og lydkvaliteten på det opptaget er så totalt revet at det rett og slett frister ingen til å høre på lyden. Dette er et historisk viktig opptak som nå altså er blitt blokkert på YouTube. Jeg kan bare beklage, det er ikke min feil. Vi trenger Piratpartiet. Stem Piratpartiet. Piratpartiet de vil kjempe mot den slags idiotisk oppførsel fra YouTube. Anders Bang Andersen, programleder for sykehuset i våre henders innsamlingsaksjon. Forbudt på YouTube. Det er lein. Nå setter vi med vår lit til at del 2 ikke blir forbudt. Så hør hvor lang tid dette skal ta. Ikke sant? 26% er ferdig. Og se hvor mye som gjenstår. Denne her del 1, den brukte enda lengre tid da. Så gjett om det er irriterende å kaste vekk så mye tid og laste opp historisk materiale, og så få det forbudt på YouTube. Nei, vi trenger Piratpartiet. Dette kan vi rett og slett ikke finne oss i.
Ja, jeg virkelig mener det. Jeg skikkelig drittlei av å bli sensurert av YouTube på denne måten. Det verste vel egentlig at så å si hver eneste video jeg laster opp blir forbudt i Tyskland av en eller annen merkelig grunn. Og det gjør at de ikke er tilgjengelige på iPhone og iPad og den slags Android-greier. Det trist. Jeg synes det virkelig nødvendig å stemme på Piratpartiet, sånn at vi får vekk disse her idiotiske copyright-greiene de holder på med nå. Det rett og slett bare for dumt. Ha en fin kveld. Så kommer det noen bilder fra litt tidligere i dag.